100 meters. Annet løp, World Driving Championship 2009s første løp i gang, nummer 2 Pine Pack, 3 Inspector Barnaby er de to beste i gang. Det er 3 Inspector Barnaby som virker å, ja, i hvert fall alt forbi nummer 2 Pine Pack. Ned på tredje der finner vi Garrett Rattray og nummer 9 Borghese. Inspektor Barnaby, Jason Bartlett fra USA til Tet, har da bak seg 2 Pine Pack, Roland Hylskatt fra Tyskland. 10 Touch Me Felicia Erik Høytom befinner seg som tredje siste hest i det vi passerer 500 meter på 1.14, bitte litt i underkant. Imre Fasekas, ungaren, han sitter halvt på utsiden som tredje hest med 5 Mr. Jingle. I det andre paret utvendig nummer 4 Brira Mar, Pete Ferguson fra New Zealand. Deretter nummer 10 Touch Me Felicia, sist utvendig Bjørn Gopp, 7 Spirrevip. Sist innvendig Brad Forward, 8 Philip Rags, kanadieren altså. Nest sist innvendig 6 Treasure Meadows og Birger Jørgensen fra Danmark. Det er amerikansk itet i det vi passerer 1000 meter på 1.16,9. Det er ganske rolig tempo det. Vi har Tyskland på annen, nummer 2 Pine Pack, Ungarn på tredje, nummer 5 Mr. Jingle i det andre paret utvendig, 4 Brira Mar, tredje utvendig, 10 Touch Me Felicia, fjerde utvendig, nummer 7 Spirrevip, tredje innvendig, nummer 9 Borghese, fjerde innvendig, 6 Treasure Meadow, sist innvendig, nummer 8 Philip Racks, 3 Inspector Barnaby, Brad Forward. Han sitter sist, Jason Bartlett bak Inspektor Barnaby, selvfølgelig midtveis på den siste borte langsiden. 5 Mr. Jingle er halv på utsiden, men det er favoritten 3 Inspektor Barnaby som fortsatt leder. Trykkes litt nå av 5 Mr. Jingle. Har en 500 meter på 1.18,5. Han har ikke kjørt noen ting da. Inspektor Barnaby, Jason Bartlett, han har en lengde nå til nummer 5 Mr. Jingles, har litt problemer. 2 Pine Pack leder ryggen, da kommer han, 10 Touch Me Felicia! Via sporene rundt nummer 4, Brira Mar kommer, 10 Touch Me Felicia bakfra, prøver flere, men det er 3 Inspector Barnaby, og så kommer nummer 10 Touch Me Felicia. 2 Pine Pack er med, nummer 3 Inspector Barnaby, det er amerikansk, deretter Tyskland, så Sverige, så ble det jamt om fjerde, men det var 3 Inspector Barnaby som vant.